talk a little bit about having a personal trainer. Mange tenker jo at en PT en som skal vise deg styrkejobbet sitt. Mm. Det så mye mer enn det. Mm. Du trenger ikke å være noen styrkejobbet sitt. Nei. Det kan være bare bevegelse. Mobilitetsøvelse. Ja, få kroppen til å funke. Det som jeg synes er så bra her, opplever at alle som jobber her, vi vil faktisk hjelpe folk. Og vi blir sånn hverandre også. Mm, det merker jeg veldig godt i teamet. At folk er veldig opptatt av å hjelpe hverandre, og tar seg tid med å komme med tid og selv forklare ting, hvis det noe andre er usikre på. Eller kan ikke du ta det? Jeg kjenner ikke at man ikke kommer til å spørre det. Hva er det du mener? Det handler egentlig mest om å kunne liksom trene utifra det utgangspunktet man er, og vite hva man skal gjøre liksom, hvis man har småplager og vondter eller ting man trenger å ta tak i. Jeg var hos kiropraktor før vekken. Vad gjorde du med Ida? Ida kom in och sa hon att hon hade ont i nacken. Hon hade sträckt sig. Och så försökte jag känna lite på hennes nacke. Eftersom jag jobbar då som massageterapeut så tänkte jag kanske kan hjälpa henne lite. Och så visade det sig att hon hade lite spänningar. Så försökte jag hjälpa henne. Med lite massage och lite manipulering. Härligt. Yes. Det også veldig mange som tror at hvis de vet hva de driver med på trening, så trenger de ikke PT. Men jeg har PT selv, PT-ansvarlig. Har PT. Yes! Jeg lærer noe nytt hver uke på kurs eller av mine kollegaer. Så man har alltid noe nytt å lære. Det er jo egentlig en investering i seg selv. Absolutt. Nå tjener jeg. Ja, det er for jeg kan. Veldig mange tror jo at man må trene seg opp før man har en PT. Mm. Da tenker vi liksom sånn, hvorfor? Sånn er det absolutt ikke. Vi forstår at det kan være svårt å beslute seg og investere i PT-timer, men for det første så har jeg aldri møtt noen hittils i min karriere som ångrer at de har investert penger i helsa. Og for det andre så er det jo når du starter å trene rett fra början, fra begynnelsen, det tar träningen blir gøy og du får et momentum som bare gjør at du kommer til å fortsette. Få inn riktig bevegelse fra starten. Mm. Ikke nødvendigvis bare på teknikk. Veldig mange av oss har vondter, skader eller plager. Mm. Så ved å fikse de tingene først, da får du en bedre base på å bygge muskler på. Du greper prinsippene bakom träningen og fundamentet i kroppen, sånn at allting du gjør kommer å være mye smartere. Du trenger egentlig ikke å trene opp deg for å ha en PT. Det er det vi PT'er til for. Og sørge for at du får en bra start som gjør at du kommer fortsette å like og være glad i treningen. PT er jo egentlig en sportlig spiller. En som gir for deg. Mm. En som veileder deg. Ja, og gir deg verktøy. Mm. Det er viktig at kundene lærer noe. Mm. Altså, noen vil jo ha PT hele veien. Ja. Men det er jo opp til hver enkelt. Men det skal ikke være sånn at man trenger det. Mm. Og så få verktøy til å klare å gjennomføre treningen. Og når man får liksom nok kunnskap om hva man skal gjøre, hvorfor, ikke minst, det er viktig, så tror jeg det er lettere å anvende det i sitt eget liv, da, uten en som står der og gjør det. Med en gang man har noen å forholde seg til den måten, så utfører man sin egen trening på en annen måte også. Veldig mange finner
kjenner selv mer til målene sine, og kanskje skjønner at de faktisk kan oppnå det, og gjennomfører faktisk det som land. Men, som gir det hele push i riktig retning. Eller bare det å si målet sitt høyt ja. Til noen. Det jeg kan få det til å like mer virkelig, og at jeg får mer lyst til å oppnå det. Eller hvis man liksom ønsker å utvikle styrke eller bli en bedre utgave av seg selv, så er det litt viktig å vite hvor man skal starte og hvor, hva man skal gjøre for det hele der man ønsker. Or to live, people! Kanskje noe av det beste med en PT da, det er at han kan hjelpe deg til å få liksom mest mulig progresjon fra der du er og ut fra de målene som du har satt deg. Så en PT vil liksom hjelpe deg med å finne hva er det som egentlig er viktigst for deg, og også skal man komme på en dit på best mulig måte. Og det synes jeg det er kanskje noe av det viktigste oppgaven til en PT da. Se personen. Kommer du hjem nu? Nej.